Når man har god kommunikation på et sted, så ser vi at det blomstrer. Der kommer boliger, der kommer arbeidsplasser, der kommer liv, der blir det folk i gatene, kaféer, handel, etc. Det gjør at det blir levende bycentrum ved stasjon og rundt stasjon, i motsetning til områder som har mye bilparkering ved stasjon. Der blir det ikke levende bycentrum. Bane Nor bygger ikke ned antall parkeringsplasser i Norge. Vi øker faktisk antall parkeringsplasser, men vi øker de der hvor det skal være pendlerparkering på stasjon, og vi reduserer det der hvor vi skal drive byutvikling. Dette ofte kontroversielt, det ofte motstand, men vi ser at byene blir bedre, og det mer bærekraftig å ha den vinklingen på parkeringen.